Ja, ikke som disse franskmennene. Det jo helt meningsløst å måle på tid. Ja. Men da kom vi ikke langt inn. Vi fikk jo se litt lenger inn enn dere kom da. Good. Three down. Utgravingen av byggegropen begynte høsten 2006. Midt på Sørenga samles alle veiene som skal inn og ut av Bjørvika. Motsatt kjørefelt.
skal det kunne være.